Slik, da skulle det være klart til å begynne her. Hente fram Vi skulle jo hatt det rollespillet. Nå er vi én mer. Så nå kjører vi det uansett. Vi kan ikke vente til at vi blir flere. Vi må prøve det i løpet av disse 2 timene. Og så jeg satt i Benedicte. Når jeg hører slikt, jeg er på enten det er konferanse eller et eller annet, og så begynner de å snakke om at de skal ha et rollespill. De trenger 2-3 frivillige. Ja, det er noe av det verste. De skal få lov til å sitte helt i ro. Skal ikke, sant? Så det er ikke den type rollespill. Skal ikke fram her. Nå, skal vi se hva jeg mener her. Dette her er litt merkelig greie. Vi får se. Prøve en gang til. Se om vi får dette synkronisert. Ja, da ser det ut som det er med her. Ja. Ja, vi ga jo gjennom planen for resten av forelesningene. Vi så på det sist òg. Vi skal gå gjennom arbeidskravet. Se på oppgavene. Bare se på dem. La det ut i onsdag, var det vel. Vi skal se på 2 videoer som forklarer det samme som vi har gått gjennom nå i tidligere timer. Blockchain fundamentals 1 og 2. Jeg tror jo at å få forklart dette på flere måter kan være bra. Lettere å forstå det, forhåpentligvis. Sist brukte vi jo en del tid på å prøve å forstå proof of work. Hvordan henger det sammen med En bitcoin-transaksjon er jo for så vidt grei. Sant? Den er rå å forstå. Men så er det her arbeidskravet. Og nå snakker jeg ikke om arbeidskrav i kurset, men arbeidskravet proof of work. Hvordan henger det sammen med resten? Den er litt vanskelig å skjønne. Men vi snakket da om et lotteri. Vi må tenke litt lotteri her. I og med at bitcoin er et nettverk av ukjente. Vi kan ikke stole på noen, faktisk. Vi kan ikke si at du er den som skal få lov å lagre transaksjonene. Først du, og så kan du gjøre det etterpå. Og så du, og så Det går ikke. Vi vil finne en måte å trekke helt tilfeldig blant de flere tusen, da. I realiteten er det ikke så mange, men blant de som er i nettverket. Og så snakket vi òg om at datamaskiner er forferdelig dårlige på tilfeldighet. Datamaskiner er konstruert. De er det de kaller deterministiske. De gjør bare det de blir fortalt. Og det å tenke sjøl er de ikke i stand til. Så hvis du ber i datamaskinen improvisere, ja, men trekk et tilfeldig tall, da, så er det voldsomt vanskelig. Og slik sikkerhetsmessig så kan ikke vi stole på det i de fleste tilfeller. Det fins noen metoder for å komme rundt dette, men grunnregelen er datamaskinen er dårlig på tilfeldighet. Så vi må finne et annet system for å trekke den som til slutt skal lagre transaksjonene på blokkida. Og da kan vi godt tenke oss et lotteri. Og de som da deltar i lotteriet, det er de såkalte graverne, minerne, som da har egen maskinvare, spesiell maskinvare. Det er de som da deltar i lotteriet. Og til flere maskiner de har, altså du kan si at det er lodd, da, større sjanse har de for å vinne. Og hvis de har kjøpt mer enn halvparten av loddet, så er vi, da er vi ille ute i bitcoin og alle andre blokkjeder som baserer seg på dette systemet. Den som kontrollerer mer enn 50% av regnekraften, kan begynne å gjøre ting som ikke skal skje. Husker de hvor det var Kan han f.eks. ta andre sine bitcoin?
Da kan de uansett ikke. Selv om de har 100% av regnekraften, så kan de ikke da skje. Men de kan bruke sine egne bitcoin flere ganger. Altså det her med double spending. Så det er jo et salgbart system, det er et dynamisk system. Det er mange farer som ligger og lurer. En av de reelle truslene er at noen samler mer enn 50% av regnekraften. Da kan forskjellige ting skje. Og så var det dette med spelteori, som vi også var inne på, så er med og holder dette i sjakk. Da hvis det er noen som har mer enn 50% av regnekraften, så må de begynne å vurdere, ok, skal vi nå lure systemet, og på den måten få flere bitcoin, bruke bitcoin to ganger, da risikerer vi, dette vil jo fort bli oppdaget, da risikerer vi at kursen går mot null. Er det heller lurere da å bare ta de belønningene som vi er sikre på at vi får minst halvparten av belønningene? Kanskje vi tjener mer på det? Dette er jo da den spelteoretiske vurderingene som må gjøres. Og dette snakket vi om siste. Forrige tirsdag. Nei. Jo, siste tirsdag. Og vi gikk gjennom siste del av det her Bitcoin whitepaperet, dokumentet. Der vi har brukt mest tid på transaksjoner. Vi har brukt en god del tid på det her proof of work-nettverket. Så gikk vi litt raskere gjennom det siste delen, og det er jo greit. Vi kommer jo tilbake til det. Og vi repeterer en del i dag også, og vi skal som sagt prøve å se de samme tingene på litt andre måter. Blant annet med å simulere en bitcoin-transaksjon. Prøve å få det inn på den måten. Det blir mer, vi snakker jo om at det blir, i starten blir det en god del teknologi. Vi er nødt til å forstå den grunnleggende teknologien her, det som vi driver og baler med nå. Så da er i hovedsak Bitcoin white paper. Vi må forstå det før vi går over på mer økonomisk side, så da er mer i dikka gata. Det blir kanskje litt kjekkere. Vi begynner å diskutere monetær teori og slike ting, så de selvsagt vet det meste om. Så får de heller lære meg. Men da blir det også mot slutten av måneden, så må vi begynne å se på økonomiske sammenhenger. Fordi bitcoin er jo teknologi, men det er samtidig også økonomi. Like store del, vil jeg si. Vi setter en frist på 11. november med arbeidskravet. Det skulle være rikelig tid. Også et tips. Begynn å svare på det de kan svare på. Begynn å svare ganske fort, for da er de klare til å ta eksamen. I fjor var det noen som misforstod, eller som ikke leverte arbeidskrav, selv om de på en måte glemte det eller oversåg det, og da kunne de ikke gå opp til eksamen. Ingen krav ellers til arbeidskravet, men det er klart at til mer de legger i arbeidskravet, svarer de til bedre rustet til eksamen, selvsagt. Og arbeidskravet her, det var eksamensoppgaven i fjor. Ja, det gjør de. Vi skal både gå gjennom det her, og så skal jeg prøve å svare individuelt også. Vi år er det ikke så mange at du skal gå greit. Jeg gjorde det i fjor også, da var det nesten 100. Da må jeg klare det da, i år. Ja, i grove trekk ser kurset slik ut. Det kan bli forandringer her, sant? Men så er det et seminar som prøver å få i stand nå, mandag 4. november. Merker ikke den datoen. Cirka 10 til 2.
Det blir utafor høgskulen, sannsynligvis på Quality eller Songar Hotel. Ikke endelig avklart ennå. Jeg driver og prøver å få tak i innledere. Og det kommer til å handle om, ikke så mye om bitcoin og kryptovaluta, det kommer til å handle om rett og slett penger. Monetære problemstillinger. Hvem er det som skal lage pengene våre? Det er iallfall overskriften som jeg jobber ut ifra. Den har vi vist mange ganger nå, men jeg tror ikke vi går inn på den. Det måtte være det her med to kjeder. Transaksjonene er lenka sammen. Og det er òg selvsagt blokkene, og det er jo derav navnet blokkjeder. På den måten der. Sist så prøvde jeg å hente opp denne her som heter Trade Block, og da fikk jeg nok fikk jo ikke opp den slik han skal. Gjør et nytt forsøk. Hvem ikke skal bruke den eller tilsvarende verktøy da, i om vi skal løse arbeidskravet, blant annet. Nei, det sier det samme. Hvis de går inn på tradeblock.com, hva får de opp da? For her får jeg bare opp transaksjonene. Jeg får ikke opp de blokkene, så da var hele poenget med den nettsida. Og hvis du da går på Bitcoin og live, ja, så får du opp snart. Klikker skal være, for du får opp to bilder her. Jeg får bare opp den neste delen. Ja, her får du det. Litt dumt at jeg ikke får det opp her da. Men her er da de siste blokkene i Bitcoin, på Bitcoin-blokkjeden, visualisert da. Størrelsen på blokken da antyder hvor mange transaksjoner som ligger i. Men du får akkurat det samme. Ja. Nei. Her er det vel jeg tror det er du ser den skalaen på høyre sida her. Den angir hvor mange transaksjoner per sekund prosesserer nettverket akkurat nå. Og da ser de at det varierer. Det ligger på rundt 4-5 transaksjoner per sekund. Sammenlignet med andre system, vanlige betalingssystem, så er jo ikke det mye. Det er jo voldsomt lite, egentlig. Visa per 1000 transaksjoner per sekund. Men det er et eller annet med nettleseren her, antagelig. Bruker du Chrome? Ja. Merkelig greie. Jeg må se å finne ut av det. Men du får opp du har brukt Chrome, men du har Mac. Og de har PC. Betyr det at Mac er bedre enn PC? Dette var en dårlig dag. Nei, men hvis du bare et lite blikk bort på Benedikte sin det var denne vi skulle ha fram, for denne viser blokken på det var jo det som bare skjønner ikke hvorfor han ikke klarer det. Ja. Vi får prøve Microsoft da.
har ikke vært borte dette her før. Tulløke. Ja, det var merkelig. Ok, vi skal ikke bruke noe mer tid på det, men det var... Ja, det var løgge. Rett og slett. Som er mest. Det er noe litt typisk mest med den forbindelsen her da. Ja, transaksjonskje, blokkje. Ikke bruker meg etter på det. Det er slik sier transaksjonen ut hvis vi studerer hva er det som er inne i en, hva informasjon er det som er inne i en transaksjon. Bitcoin-transaksjon. Men vi bruker ikke mer tid på det. For vi skal jo simulere det her. Nettverket. Da skal vi også se litt på da skal vi jo helst. Men vi er jo da, vi er jo nå fire, så vi klarer jo 3 pluss meg. Vi skal jo klare å vise prinsippet i alle fall, men Halvor ber om vi har vært flere da. Viktige her er når vi snakker om Bitcoin-nettverket, vi snakker alltid om de som har lastet ned hele blokkskjeden og tilhørende programvare. Den programvaren den finner de på Bitcoin Core i ett ord, .org. Så noder, eller Bitcoin-brukere, nettverket, det er de som kjører full Bitcoin-klient, full Bitcoin-programvare, har lastet den i hele blokkskjeden, og så snakket vi om at første gang vi gjør det, så må vi ha plass til hele, og den var til 240 gigabyte. Det kan være litt vanskelig da, første gangen, men etterpå, vi har lastet den i hele, og programmet har sjekket at alt er i orden, så kan vi kutte mye, vi kan kutte mesteparten av blokkskjeden. Da tar det ikke mye plass. Men første gangen må vi ha plass nok til hele. Må ikke resta ned. Kan gjøre det hvis du vil, hvis du har plass. Bare for, det er noe bare for moro da. Den vil ta litt, programmet må jo være, det er oppe og går sant, når PC-en er aktiv. Sant? Så den vil jo ta litt ressurser. Og han vil jo kommunisere med resten av nettverket, så det vil jo gå meldinger, transaksjoner inn og ut. Du får jo en kopi av alt som skjer på nettverket. Alle som deltaker her, alle må gjøre alt. Det er et desentralt system. Insentiv og spilteori. Vi så på fangens dilemma, den har vi vært borte i tidligere. Spelteori er jo like mye psykologi, sant? Men brukt i økonomi særlig. Du prøver å tenke deg, hva er motparten? Eller hvordan vil andre handle? Og så tilpasser du dine egne handlinger til det du tror eller forventer motparten gjør det. Det letteste eksempelet er jo disse to fangene som er inne til avhør hver for seg. Skal de tige stilt, begge to, da slipper de samlet sett lettest ifra da. Hvis en tyster den andre eller kjeft, så går jo en fri og den andre får maksimal straff. Og hvis begge tyster, så får begge maksimal straff. Det er en klassisk firefelts tabell. Altså, på en måte, i den grad, det er ikke noe rett svar, det er et optimalt svar her.
Og det optimale er den der. Og den dårligste er den der. Dette gjelder i høy grad òg for bitcoin-systemet. Og jeg tror vi skal komme tilbake og vise et eksempel fra bitcoin, hvordan dette blir brukt, hvordan det kan bli brukt. Frigjøring av diskplass. Det var ikke det vi snakket om nå, med å kappe blokkida. Dette handler jo om å kutte transaksjonene. Så det er to typer diskfrigjøring av plass. Så husker de kanskje òg at når de laster ned i mobillommebok, altså en app, for å bruke bitcoin, så laster ikke mobilen ned hele blokkida. Det har ikke vært plass på mobilen. Den mobilen, eller den lommeboka, laster bare ned det som heter block header. Det er da informasjonen i starten av blokka, det vi kan kalle metadata. Og en oppsummering av transaksjonene i form av en rothash. Og så vi var så vidt innom dette med Merkle tree. Her er en transaksjon, her er en annen transaksjon. Hash. Vi var innom hash. Vi var innom en hash-kalkulator og så på hvordan fungerer en hash-funksjon. Tar en vilkårlig samling med tegn, tall, altså en tekst, eller hva som helst. Resultatet kjører gjennom i slags kvern. Ut får du en fast lengde, bokstav og tall. Og gjør du en liten forandring i teksten som du putter inn, så får du en kjempestor forandring i resultatet som kommer ut. Det blir òg gått gjennom i den videoen som vi skal se på. Mobillommebøkene har ikke hele blokkida, de har ikke hele historikken. De er helt avhengige av å stole på en full node, en bitcoin-node, og at den informasjonen de får fra den, er korrekt. Og da, de må bare stole på andre. Slik er det med mobilversjonen. Her finner de programvarer i tilfelle de vil laste ned. Dette var den mobilversjonen. Simplified Payment Verification, SPV. Ja, den laster kun ned første del av blokken, ikke hele blokken. Ja. Så så vi på hvordan verdier i altså bitcoin i systemet, hvordan det blir kombinert når du skal utføre en betaling, en transaksjon. Du kombinerer da, av og til må du kombinere flere verdier, slå sammen og splitte igjen. For det beste er å tenke seg fysiske penger, sedler, mynter. På samme måte så du kan ikke klippe en 200-lapp i to hvis du skal betale 100. Du skal betale 100 til Mari, og så har du bare en 200-lapp. Du klipper jo ikke den i to. Det er jo opplagt. Du gir 200-lappen til Mari, og så får du tilbake 100, forhåpentligvis. Akkurat slik fungerer det i bitcoin òg. La oss si at du har to bitcoin, da, og så skal du overføre én bitcoin til Mari. Du kan ikke ta én bitcoin ifra den to bitcoin. Det er to bitcoin i én tidligere transaksjon. Du må ta hele transaksjonen, og så må du gi deg sjøl tilbake vekslepenger. Så to bitcoin inn, én transaksjon inn,
to transaksjoner ut av det. En bitcoin til deg, en bitcoin til deg. Bitt litt mindre til deg, fordi med mindre du er voldsomt gniten da, og ikke vil betale gebyr, det kan du gjøre. Men da kan det hende at den transaksjonen bare blir liggende uten at det er noen og miner den, graver den, så plukker den opp. Så det lurer å inkludere et lite gebyr. Og gebyret, ja, vi kommer på eksempelet, det er jo da, da spesifiserer du ikke, for det er definert så differensen mellom inn og ut. Så hvis du glemte da, når du overførte en bitcoin til Mari, så glemte du at du skulle ha vekselpenger, så ville det ha gått en bitcoin til graveren. Lommeboken tek jo hånd om det, du trenger ikke tenke på det. Men det er jo tilfelle du skulle kode den transaksjonen selv, da måtte du være obs på akkurat det. Alltid minst en inngående, og flere, en, og minst en utgående. En eller flere inn, en eller flere ut. Eksempelet vi brukte var jo da Kari og Ola. Kari har fått to bitcoin-overføringer tidligere. Den ene er på 0,5 bitcoin, den andre er på 0,6. Og hun skal betale 0,7 bitcoin til Ola. Da lytter hun kombinere begge de to. Ingen av de er store nok til å dekke alene. Hun kombinerer de to til innverdier. Så overfører hun 0,7 bitcoin til Ola. Og så overfører hun 0,3 bitcoin til seg selv. Og differensen mellom inn og ut blir jo 0,1 her, 0,1 bitcoin. Det blir da gebyr. Dette eksempelet er nok, dette er laget for god stund siden, fordi etter dagens kurs så vil jo da ha vært et ganske bra gebyr da. 20,500 for å være nøyaktig. Men vi skjønner prinsippet. Og dette begrepet, anspent transaction output, er helt sentralt i bitcoin. Det på en måte karakteriserer systemet. Andre kryptovaluta, Ethereum, som vi skal se litt på senere, de bruker kontoprinsippet. Så på sett og vis er det mye enklere. Det minner jo om banksystemet vårt, nettbanken, altså bankkontoen dikker. Hvis du overfører hundrelapp til Linda, så det som skjer da er det minus 100 på din konto og pluss 100 på din, sant? Ja. Da kunne du jo bitcoin ha brukt også, men de bruker heller dette. Så virker mer tungvint, men det har en del fordeler. Vi så på størrelsen på den, altså, det finnes et sett med ubrukte transaksjoner, og det er jo på en måte det er jo det bitcoin som er i sirkulasjon eller spill. Dette er jo på en måte på sett og vis et lukket system da, sant? Det er nesten så energi, det kan ikke på en måte identifiseres, det eksisterer der. Du kan miste tilgangen til det. Da vil det bare ligge på blokkjøen uten at noen har mulighet til å få tak i det. Men ellers så går dette bare skifte eier, er på blokkjøen, men skifte eier hvis det møller om når det skjer en transaksjon. Men alt sammen skjer på blokkjøen. Vi sa også at halvparten, altså i størrelse da, i gigabyte, halvparten av ut i XO-settet, det er det vi kaller støv. Bittesmå transaksjoner, så det ikke er verdt å, de koster mer å bruke det enn å la det ligge. Det er litt synd da. Så vi snakket jo om at det skulle vært en bitcoin-støvsuger her for å samle sammen dette, men det eksisterer ikke. Det tek opp mye plass i hukommelsen på maskinen. Verdien av det er likevel bittelite.
Ute i eksos heter ca. 90, jeg tror vi fant ca. 90 millioner like, unspent transaction outputs. Så bitcoin-beholdning er egentlig da spredd på alle eiere. Og det er i størrelse ca. 3,5 gigabyte. Viktig med den, det settet, da må få plass i minnet på PC-en. Fordi det er så krevjende rekneoperasjoner at det hadde ikke gått hvis den, må lagres på disk, så går ikke det. Den må få plass på i minnet. Forskjellen på den vanlige dagens banksystem, sant? Vi starter med identitet her knytt til kontoen vår, og da knytt til transaksjonen og en tiltrudd tredjepart i midten, motpart. Og her er da på en måte brandmuren eller DAD. Vi som står her, vi har ikke innsyn i det der. Banken vet alt om deg. Jeg vet ikke, jeg kan ikke se dine kontotransaksjoner, selvsagt. Eller, ja, selvsagt. Men i bitcoin så kan jeg jo det. Men jeg vet ikke at det er dine. For i bitcoin er jo alt oppe. Så der er det sett inn i en vegg mellom identitet og transaksjoner. Når de laster ned i Bitcoin-lommebok, eller de laster ned hele programvaren og bruker det innebygd lommebok der også, så blir de ikke bedt om å registrere dere. Det er ikke noen navn, ingen e-postadresse, ingenting. De laster bare ned en app. Vi gjorde jo det med testnett. Vi skal gjøre det med vanlig lommebok også. Ingenting. Det er jo hele poenget her, at dere skal ikke knytte bitcoin-adressen til identiteten dere. Det eneste som kan røpe dere er den der eller den der. Og da IP-adresser, altså alle dingser som vi bruker for å koble på nettet, de får si bestemte adresser. Og det er den som eventuelt kan avsløre hvis politiet, eller andre da, vil nøste tilbake her, så prøver de å finne hvem står bak den IP-adressen her. De kobler IP-adressen til bitcoin-transaksjonen, og så finner de ut at ja, det er vel Linda sin mobiltelefon. Og når du ikke har oppgitt bitcoin i skattemeldingen, så blir det straffeskatt eller et eller annet. Men da selvsagt gjør ikke du det da, men tenkt eksempel. 51% angrep. Det viktige her, hva kan vedkommende gjøre? Kan ikke ta andre sine bitcoin. Kun bruke egne... Dette er også viktig. Kun bruke sine egne flere ganger. Og da er vi inne på spelteori. Hva vil lønne seg mest da for en angriper? Prøve å lure systemet. Risikere at kursen stuper mot null. Eller bare ta belønningen. Du vet hvor man vet jo at med mer enn halvparten av reknekraften, så får du mer enn halvparten av belønningen. Dette er jo ren statistikk. Kanskje, forhåpentligvis lønner det seg å være ærlig her. Systemet er laget utifra at du tror ikke var så godt om mennesket, dessverre. Du tror jo at her er de fleste ute til å lure systemet. Slik er systemet konstruert. Det er konstruert på en slik måte at du tenker at her er det alltid noe som vil prøve å lure systemet. Systemet må prøve å hindre det på en eller annen måte. Så på en måte, det prøver jo å appellere til det gode, men det bygger ikke på det, dessverre. Og dessverre tror jeg det er helt nødvendig også. Fordi vi aner ikke hvem som er i dette nettverket. Det hjelper ikke om 99% er ærlig. Nå snakker vi ikke om reknekraften her, men andre måter å lure systemet på. Du må ta høyde for at det er en eller annen som alltid vil prøve å lure systemet.
Referansene i bitcoin-dokumentet er i hovedsak de fire her. Det er en, jeg tror det er en kineser som lager, eller som utvikler et system som heter B-Money, som var også, som var viktig for bitcoin. Det er noe som heter Hashcash, så da handler mye om denne proof of work-delen. Og så er det faktisk tre referanser til disse to forskerne, Haber og Stornetta. Og det handler om tidsstempling, for tidsstempling er ekstremt viktig i bitcoin og alle blokkjeder. Altså ordna transaksjonene, hva kom først, hva kom etterpå. Vi er nødt til å ha en sikkerhet i når transaksjonene skjedde. Så det utgjør en tredjedel av referansene, de to der. Og de utvikler dette systemet for tidsstempling. Og egentlig så utvikler de en slags blokkjede alt på 1990-tallet. Det var gjennom 1990-tallet de gjorde det viktige arbeidet. Og så er det også en referanse til Ralph Merkle, og det er også her Merkle-tree. Hash og hash kombinerer, ny hash kombinerer igjen, du får et tre av hash-verdier, helt til du ender opp med en hash-verdi, så da representerer hele treet. Og fordelen her, bitteliten endring, nye i treet, vil forkludre alt sammen når du vil få en ny rot. Verdig. Litt å se at noe ble forandret. Det er også lett å finne fram til en spesiell transaksjon ved hjelp av dette treet. Det er mange, mange fordeler her. Vi begynner ikke... Vi tror vi tek... ja. Kanskje vi rett og slett skal... Dette var... Dette er det vi skal gjøre rollespillet, men det skal vi ta i neste time. Vi skal kjapt se på arbeidskravet og så spørsmål de måtte ha til da. De kan, altså, en del av arbeidsoppgaven eller oppgaven her er jo forutsett jo at de har gått gjennom ting som kommer senere. Men det de skal kunne begynne med er jo oppgave 1. Det handler om bitcoin og bitcoin-transaksjoner. Det er akkurat det som vi har gått gjennom nå i flere av dobbeltimene. Og jeg anbefaler dere å bare begynne og egentlig så fort som mulig levere og begynne på svaret, sant? Fordi da er de automatisk kallet oppmeldet til eksamen. Da har de sjekke den biten. Oppgave 2 handler om konsensus og maktfordeling. Den er vel, noe av dette kan de svare på, og noe må vi vente litt med. Oppgave 3, digitale signaturer og hash-funksjoner. Da kommer vi til, det blir hovedtema tror jeg neste gang. Gleder ikke. Vi lytter gjennom dette her. Så der kan de vel ikke svare akkurat nå. Så er det et spørsmål om infrastruktur og arkitektur. Lukka kontra åpne blokkjeder. Det kommer vi også til litt senere. Og så kommer det et spørsmål om økonomi og valuta. Den minner jo også om dem i... oppgaver vi hadde for en tid til siden. Vi rekner på inflasjon. Så dette, den kan de nå helt klart gjøre. Ja, og så er det litt om arbitrasje. Spørsmål til arbeidskravet. Det ser greit ut. Det er ikke noe litt absolutt overkommelig.
For dette var som sagt eksamensoppgaven i fjor. Da ser de litt, hvordan dette landet ligger. Altså, det blir lignende oppgave i år. Det blir lignende omfang. Da er vi på at det, ja, for deg som følger dette på nettet, så er jo ikke rollespillet spesielt interessant. Egentlig kunne vi jo koble ifra òg, for den saks skyld. Men det rollespillet vi skal gjøre nå, med et minimum av deltakere, minimum av bitcoin-noder, men bitcoin fungerer selv med oss fire her. Ekstremt sårbart. Og særlig om vi sitter i samme klasserom, så hvis bitcoin ikke var mer distribuert, da var det nok slutten. Men selve systemet ville fungert likevel. Først så har jeg laget en transaksjon her. Jeg hadde jo flaks her, for jeg har skrevet at Mari sendte 0,7 bitcoin til Benedikte. Jeg visste jo ikke at de var her i dag, så det var jo flaks da. Da kan vi jo holde på det da. Nå gjorde jeg jo, vent litt, nå gjorde jeg en feil da. Vi må ta dette helt ifra begynnelsen. Det er jo du som, det er du som lager transaksjonen. Så det er du, selvsagt du som må sende den til alle oss. Før du gjør det, kanskje jeg skal ta denne sudoku-delen. Den er en viktig del. Sudokuen, det er proof of work. Vi må vise at vi gjør et arbeid her for å få lov til å lagre på blokkida. Vi må løse et sudoku-puslespill. Jeg tar det her, her borte da. Kan de sudoku? Jeg prøvde å finne den enkleste sudoku-oppgaven som finnes. Dette er jo for unger under 20 år eller noe. Nei, det er ikke det, men det er den enkleste sudoku som finnes, og den er da 4x4 rute. Skal vi se. Ser du det her? Vi deler den i 4, og så deler vi den i 4. Noen tal vil være, og så må vi ha en tjukk strik her. Og her. Når det gjelder sudoku, så er det noen viktige ting. Rekke. Kolonne. Kvadrat. Vi har 4 kvadrat her. Og så har vi 4 rekke, rade, og vi har 4 kolonner. Reglene i sudoku er slik at vi har tall i 1-4 her. Noen vil være ferdig utfylt her. Jeg vet ikke helt hva. Ja, et eller annet. Et eller annet slikt. Tall i 1-4. Kan bare forekomme, samme tall kan bare forekomme en gang per rad. Kan bare forekomme en gang per kolonne. Kan bare forekomme en gang innenfor den kvadraten der. Dette er lov. Men et totall her, det er ikke lov. Skjønner du? Og her kan vi ha 3 sikkert, og vi kan kanskje ha 1. Det er ikke lov. Bra. Men da skjønner du i prinsippet, innenfor her.
Denne? Nei, disse er jo Nei, for her er et kvadrat. Nei, ikke skrått. Ikke skrått. Bare den veien. Den veien. Så vi kan ha et totall her. Det er jo bare to som passer der. Og så kan vi ha en der. Da må vi ha fire her. En, to, tre, fire. Dette går. Vi skjønner prinsippet. Ja, men nå skjønner jeg nok til å løse proof of work. Så da begynner du. Du lager en transaksjon. 0,7 bitcoin til Benedicte. Og så må du få den ut i verden. Og verden er jo oss fire, da. Litt begrensa. Så da dealer du bare ut transaksjonen. På samme måte som om du hadde sendt den fra mobilen din. Du ville jo brukt mobilappen. Ja, flott. Da har alle bitcoin-brukerne her i rommet iallfall fått transaksjonen. Det vi vil gjøre da Vi vil det vil si programmet, da, sant? Alle vi fire kjører full programvare. Vi er bitcoin-noder. Det vi programmet vårt ville gjort da Raskt sjekka en del ting. Litt rett format. Rett Ja, helt enkle sjekka. At transaksjonen oppfyller vilkårene som skal være. At det ikke er mer ut enn det kommer inn. Og du bruker da, på samme måte som eksempelet vårt, du bruker to inngående verdier, 0,5 og 0,6. Og du gir 0,7 til Benedicte, og så gir du deg sjøl 0,399 bitcoin. Fordi du er ikke av den gnitne typen. Du spanderer et lite gebyr òg. Du er sikker på at transaksjonen blir prosessert. Ja. Vi sjekker at dette ser greit ut. Vi sier at dette ser greit ut. Du skulle jo selvsagt ha signert her, da. Sant? Men det er den digitale signaturen din. Da hadde du signert her. Da kunne du gjort, men det gjør vi nå. Da hadde vi sjekka at OK, du har signert. Dette ser greit ut. Det vi hadde gjort da, vi hadde sendt det videre til andre. Men nå er vi jo ikke flere her. Vi hadde sendt det til alle de som vi var knytta til. For vi er kanskje knytta til 8-10 andre forskjellige. Og dermed så, på noen sekunder, så ville denne transaksjonen vært spredd i hele nettverket. Alle hadde fått den. Og ikke minst Han må komme fram til graverne, altså minerne, de som da skal begynne å rekne. I gamle dager, altså bitcoins begynnelse, så drev vi òg Da drev alle bitcoin-noder òg mining. Fordi da var vanskelighetsgraden var så liten at du kunne gjøre det med en PC. Så de første tre-fire årene så gjorde alle alt. Og så ble det senere en spesialisert oppgave. Men nå leker vi at dette er tidlig i historien. Da skal vi Transaksjonen har nå gått rundt og kommet til alle i nettverket. Han har òg kommet til disse her minerne. Så da er oss. Så nå må vi begynne å regne full fart. Fordi her er det belønning. Sant? Den som først løser dette Jeg kan dessverre ikke være med, for jeg har fasiten. Da må de rope ut når de har klart å løse den der. Nå er proof of work i gang. Jeg tror ikke.
bare for 12,5 nye bitcoin. Fordi den første, den belønningen, du lager jo i, når du rekner ut dette her, så lager jo du i ny blokk du. Du tok transaksjonen fra Mari, og så tok du en del andre transaksjoner også sannsynligvis, pakket de sammen til en blokk, den sier dette er blokk i, og begynte å rekne på å prøve å finne noe som passte inn der. Det er det som skjer også i virkeligheten. Og nå var det, dette var den tilfeldige delen, lotteridelen av systemet, sant? Fordi hvis vi sa at du kan ta og lagre alle transaksjonene du neste gang også, sant? Så er vi ute og kjører. Dette var den tilfeldige delen. Du løste dette først. Neste gang så vil det kanskje være Linda eller Mari og noen annen. Tilfeldig trekning. Og du har vist at du har måttet lagt ned arbeid for å finne svaret, sant? Du hadde ikke svaret på forhånd. Akkurat det samme som skjer i virkeligheten også. Og du sirkulerer svaret til hele nettverket. Alle sammen sjekker at dette stemmer. Sjekker at du bare har tilegnet deg selv rett belønning. Du kunne jo ha tikket to eple, og du kunne også ha i den blokken du lager, så kunne du ha sagt at den første transaksjonen i blokken, det er jo de nye bitcoin som kommer til verden. Det er alltid den første transaksjonen i ny blokk. Og da kunne du ha skrivet, jeg gir meg selv 25 nye bitcoin. Og da måtte vi må passe på at det ikke skjer, sant? Fordi nå er det kun 12,5. Så det er også en av de sjekkene som er gjort da. Kun 12,5 nye bitcoin til andre sjekker. Men dette er det viktigste tinget. Gjort, så alle sier ok, dette stemmer. Alt ser rett ut. Du får deg 12,5 nye bitcoin i. Du får ikke lov å bruke deg før. Du får ikke lov å ete deg eple før. Godt lang tid. Nei, hvis dette var bitcoin da, så ville ikke du ha fått lov å bruke de bitcoinene før etter 100 blokker. 100 blokker høres jo mye ut av, men 100... Vi vet at det kommer ca. 6 nye blokker i timen. 10 minutter må du lukke på før. 100 delt på 6. 16, 17, et eller annet. Altså, i løpet av en 16-17 time, så får du lov å bruke de bitcoin som du har fått som belønning. Og grunnen til at det er sett opp en slik regel, det er at av og til så er det to stykker som finner svaret omtrent samtidig. Eller, fordi det er ikke ett svar her, det er mange svar. Jeg husker det sist, vi så på denne hash-verdien som kom ut. Og noe av vanskegraden i bitcoin, eller hele vanskegraden i bitcoin, er at det skal være visst mange nuller i starten av den. For den eneste måten å få til det på er å prøve så mange kombinasjoner som vi, helt til vi finner en hash-verdi som starter med, la oss si, 10 nuller da. Det er mye mer nå, men la oss si 10 nuller. Og det er klart, det er mange svar som er rett da. Vi trenger bare starte med 10 nuller, resten samme hvordan som står bak. Men 10 nuller i starten. Alle svar som starter med 10 nuller er korrekte. Og hvis du, en av de hva fann, svarer like fort som blir den riktige, så... La oss si at de sa til hver de kalender, du var i Australia og du var her i Norge. Begge to fann svaret omtrent på samme tid. Du sendte svaret ut fra PC-en, fra maskinen din her i Norge. Du gjorde det samme i Australia. Det er en forsinkelse her, sant? Sikkert en del av, si halvparten av nettet, de som var nærmest Australia,
De ville ha sett at ok, du er den, så du var vinneren denne gangen. Men halvparten av nettet ville ha trodd at det var du. Og så begynner de å bygge. Da har vi plutselig fått istedenfor en flott og ryddig blokkje her, med blokker så fint knytter seg opp mot hverandre, da har vi plutselig fått plutselig fått to, så begge er godkjente. Begge tilfredsstiller kravet. Og da har vi et problem. De som er nærmest deg, og som har godkjent din blokk, som er helt i orden på alle måter. Vi sier de graverne, da. De fortsetter å bygge på den der. Mens vi som da er nærmest Linda, vi tror jo selvsagt at det er dette som er den rette. Dette går jo ikke i lengden, da. Nå har vi plutselig to blokkjeder. Vi har to bitcoin-kjeder. Hva gjør vi da? Stopper vi hele systemet og så bare nei. Nå venter alle sammen. Nå tar vi jo en pust, tar en pause, og så går vi tilbake til den felles. Dette var jo den siste før forgreiningen. Vi kan ikke det heller. Vi kan ikke stoppe dette systemet. Sannsynligheten for å finne de der på omtrent samme tid, den er om ikke voldsomt stor, så er den heller ikke bitte liten. Det skjer fra tid til annen. Og systemet må kunne takle det. Hva er sannsynligheten for at de to påfølgende da kommer på akkurat samme tid? Ja, den er jo mye, mye mindre. La oss si at det er en Jeg vet ikke, bare for å ta et tall da. En hundredels sjanse for at du finner to blokker på samme tid. Sannsynligheten for at det skal gjenta seg neste gang, den er da en hundredel ganger en hundredel. Og det er en 10.000-dels sjanse. Da er vi alt nede på ganske små Da er det snakk om liten sannsynlighet. Og sannsynligheten for å finne tre blokker slik i parallell, det skjer vel i grunnen aldri. Så til slutt så finner noen da i blokk her, etter tre blokker etter den forgreiningen, fortsatt ingen på den tida som har funnet en ny blokk. Til slutt så sier alle at ok, her er det Nå har vi ei kia som er lengre enn den andre. Husker dere det? Hva er den rette blokkia? Det er den lengste. Eller altså den som har mest samla reknekraft bak seg. Og det er denne. Da opphever systemet de to der. Transaksjonene som var der, går tilbake til systemet og er klare til å bli plukka opp på nytt. Belønningen Benedicte har gitt seg sjøl 12,5 nye bitcoin. Neste graver har òg gitt seg sjøl 12,5 nye bitcoin. De òg må annulleres. Blir ikke noe av det. Slik løser systemet slik midlertidige, ufrivillige forgreininger. Og det er òg grunnen til at det er lagt inn en stor sikkerhetsmargin her. Du får ikke lov å bruke belønningen her før etter 100 nye blokker.
Og det er nok ikke først og fremst pga. faren for kollisjon. Da hadde det vært nok med si, fem-seks. Det er helt usannsynlig at du skal finne så mange samme tid på to tider. Det går ikke. Dette er nok òg ut ifra dette var en tilfeldig forgreining. Men vi har òg planlagte forgreininger. Vi skal komme inn på seinere. Og det er når folk blir uenige om utviklingen videre. Noen vil at vi skal legge inn det og det i programmet. Andre vil det ikke, eller vil ha noe annet. Og hvis ingen av de gir seg da, står på sitt, så får vi en forgreining. Noe som blir kalla hard fork. Forking, altså splitting. Hard fork, da er det en bevisst forandring. Det gjør at nettverket deler seg i to. Ikke nødvendigvis like store deler, men deler seg i to. Du får to blokkjeder som ikke er på en måte kompatible. Du får to, egentlig to nye valuta. Dette skal vi se ganske mye på senere. For dette er òg en av de store utfordringene i blokkjedeverden. Og selv de åpne blokkjedene. Forgreininger. Hard work. Det er slik som en helst ikke vil ha, men det er slik som skjer. Og det er jo det er særlig på grunn av de planlagte splittingene at det er lagt inn denne forsinkelsen med å bruke belønningen. For etter en slik splitting så er det mye som blir usikkert og mye som blir uklart. Ok. Vi rekker vel kanskje ikke hele den videoen som vi skulle se på. Vi kan begynne på den første. Jeg tror ikke vi rekker begge. Da tar vi den. Dette er kjent for oss. Ser de den referansen vi snakket om tidligere? Determinism.
that is the impossibility to calculate the source method using only the app. Third, collision resistance, meaning it is unfeasible to find two messages with the same hash. A crucial quality of hash functions is that they constitute a representation of data in an encrypted and compressed form, otherwise known as a digest. Even a minor alteration to the data leads to a complete change in the hash. The second primitive, the digital signature, was first proposed by Whitfield Diffie and Martin Hellman in 1976. It is a method of proving the authorship of a message with a pair of keys, one private and one public. Using the private key in the message, the author produces a signature that he sends along with the message. The recipient can then use the public key to verify that the signature was indeed produced from the message using the corresponding private key. That way, the recipient can be sure that the sender has a private key. So how did Halbert and Sonetta propose to use those primitives to provide content service? First, to keep the content of the document private, instead of sending the document itself, the user sends a patch. The timestamp in service appends a patch to the timestamp as well as the hash of the previously processed document. Then, to prove that the document was indeed processed, the timestamp in service signs all that data and sends a certificate to the user. The most important part here is the inclusion of the hash of the previous document. This creates a chain of certificates, and each certificate links to the previous one. Since the digital signature is designed in such a way that its validity depends on the document's content, whenever somebody tries to change one of the documents or the timestamp, it breaks the whole chain. Throughout the 1990s, Halbert and Sonetta wrote several more papers suggesting new approaches to developing and enhancing their idea. One improvement that Halbert and Sonetta thought of, instead of linking documents one by one, why not group the ones created simultaneously, or almost simultaneously, in blocks, and then bind the blocks together? If one takes a block of documents that were created at the same time, adds the hash of the previous block to it, and then uses the hash of the resulting data, it becomes impossible to alter any document in the chain without the change being noted, since the alteration would change the hash of the block that contains that document. Then, the hash of the next block would change, and so on. Their other suggestion was to store documents inside the block using a Merkle tree, another concept implemented in the Bitcoin system 10 years later, something we'll discuss in detail there, of course. Merkle trees are named after Ralph Merkle, one of the leading cryptologists of the late 20th century, who came up with the idea in 1980. Merkle trees are methods of storing data not only in a compressed form that hashes allow, but also in a form that makes it easy to check if the data contains certain information. Originally, Merkle intended for the structure to check electronic certificates stored in his global directory. This would be done so that, for example, a website can show a user a certificate and prove its authenticity. Let's take a look at how the simplest Merkle tree, a binary Merkle tree, works. Data is divided into sections. Each section is hashed. Resulting hashes are paired. Some of them are paired hashed. New hashes are paired too, and so on, until only one hash remains. That last resulting hash is called the Merkle tree root hash. It constitutes a digest of all collected data. So, just as with simple hashing, a change in every data section necessarily affects the root hash of the whole tree. At the same time, it's easy to check whether a certain piece of information was present in the source data. One simply needs to take the hash of the part in question and all the hashes up the tree, along with their pairs, repeat the hashing steps, and compare the final results with the root hash of the tree. To sum up, in the 1990s, Halbert and Sonetta developed a system where documents with the same timestamp were hashed, grouped in a block, converted into Merkle trees inside the block, and then the blocks were linked. This data structure that guarantees the authenticity of the text itself as well as its creation timestamp corresponds to the Bitcoin data structure almost to the letter. And Nakamoto's white paper contains references to Halbert and Sonetta. By the way, Halbert Sonetta's digital notary vision was eventually brought to life. Two companies, created in the 1990s,
Del 2, tror vi får ta senere. Den har vi ikke tid til. Ja, noe var vel kjent her. Mykje var kjent, håper jeg. Men noe og litt. Det siste her var kanskje litt, litt ukjent landskap. Det här konsensusmetoden, bysantiske generalers, ja. Vi ska komma in på det senare også, men ikke akkurat nå. Neste time blir vel da tisdag. Så då är inte tiende, men det är väl 28:e, 18:e kanske. Ja.
Hun lurer på bare da de ikke hadde mulighet til å være her. Det er mulig at vi skal ta den kunstige videoforelesing. Litt usikker. Nei, jeg gjør det slik at jeg stiller uansett her, og så ser vi hvor mange som kommer. Og hvis det blir bare jeg og du, Benedikte, så...